Det er fremdeles noen som sverger til furu som juletre. Selvfølgelig når juletremoten kom til Norge og man begynte å ta trær inn til jul, så var det ikke alle som bodde i områder hvor det vokste gran naturlig. Så da ble det sånn at man gikk ut og tok de trærne inn som var der du bodde. Så oppover Vestlandet så har furu vært et vanlig juletre. Og fremdeles er det noen som sverger til i områder å bruke den. Einer har også vært brukt som juletre på Vestlandet. Men furu har en helt annen vokseform enn grantrær. Og den har ganske sånn glissent stort avstand mellom kransene. Og derfor så var det en tradisjon å ta borre og borre hull i stammen og sette inn greiner for å gjøre det mer likt som en gran.